Oh, den går vi! Oi, sånn. Hvordan... Der, ja. Nå zoomer jeg ut. Dette går bra. Så vidt her. Sånn, ja. Da fant jeg fly. Nei, zoom ut. Vent, det var natta. Jeg filmer så godt jeg kan. Oi, sånn. Jeg tror ikke du kan begynne å fly opp med en gang. Egentlig ikke, bare litt til. Du kan slå ut av filmingen nå. Ah, okay.